Altså, på mange måter så har jo worst case scenario allerede skjedd. Her satt vi plutselig med 9 av 12 medikamenter som var resistente, og vi måtte hente inn medikamenter som vi aldri hadde hatt erfaring med. De fleste bakterier er jo snille bakterier, men de har fått egenskaper som gjør at de kan forårsake sykdom. Ja, altså, det er jo først og fremst mye uvettig bruk av antibiotika. Grunnen til at jeg gjør det jeg gjør, er antibiotikaresistens. Det som vi kanskje ikke helt vet, er jo hvor stort er omfanget. Det å vinne den kampen, det tror jeg er vanskelig. Det hadde vært sinnssykt artig om det kunne bli en medisin en dag. Vi må se på måten vi bruker antibiotika på.